Erik Hornedalen, gratulerer med seieren. Tusen takk for det. Hvordan føles det? Føles deilig. Jeg synes det en god fotballkamp. Jeg synes det en fotballkamp mellom to gode lag. Vi dro jo her til som et lag som har kommet skjevt ut. Det var et bondlag, men jeg synes det, den kampen som ble vist opp her, så tyder på en toppkamp i norsk elitserie. Det var vel årets beste kamp for Rosenborg, var det? Absolutt. Og det ville vært uansett med seier eller tap? Åh, ja, vi vant med, så jeg diskuterer ikke om det hadde blitt et tap, men jeg synes det en god prestasjon, et godt resultat. Jeg synes det viser sterkt samhold og et lag som har lyst til å vinne sammen. Det virker som dere sto opp i kampen litt mer i dag og gikk inn i duellene. Ja, jeg synes det bra trøkk i oss, jeg synes det bra frekvens, høyere intensitet mot et veldig godt brandlag. Seieren satt langt inn, som man, altså det var 0-0 lenge, to minutter for slutt. Hvordan, hva føles han i det når det ble målt? Nei, men det diskuterte vi i pausen, den har kommet til å leve helt ut. Og så handler det om å stå i det og holde nullen, for vi kom til å få den sjansen til å score det målet. Og det gikk lang tid, men heldigvis så kom det. Hvor stor forskjell er det på seier og tap siste kampen før ferien? Meget stor. Har du gitt noen melding til spillerne hva de skal gjøre i ferien? Ja, vi har nok kontroll på det. Trener godt. Rosenborg har fem seire her på de siste syv. Du har jo ikke vært med på dem selvfølgelig, men er det noe spesielt med Brann i Bergen? Ja, jeg tror altså, Rosenborg er jo, har jo vært det beste laget i Norge over tid, så naturlig at de har vunnet mye på de fleste arenaer. Molde er topp i dag. Gullhoppet fortsatt her. Det er det, definitivt. Tusen takk. Takk. Jeg tror jeg